Hei! Et hav av muligheter. Litt som denne salen. Men hva hvis jeg avgrenset det? Og sa at vi bare skal se på mulighetene i den innerste sirkelen. Bare langs norsk kystlinje. Blir det riktig? Nei, vi må ta med oss alle de som sitter på flankene her. Vi må se på globale utfordringer, folkens. Jeg synes det er litt snevert at vi snakker om norsk kystlinje. I Aker Biomarine så har vi gjort det som et fundament i vår forretningsmodell å løse globale utfordringer. Og det vil jeg ha alle sammen i denne salen med meg på. Som videoen var inne på, befolkningen kan øke. Vi trenger mat og medisiner uten at det går på bekostning av helsen til planeten. Og havet er en ekstremt uutnyttet ressurs, hvor bare 2% av maten vår og 0,5% av legemidlene kommer. I Aker Biomarine har vi vært med på å kommersialisere en ny biomasse, krill. En liten reke som vi fisker bærekraftig i Antarktis ved Sydpolen. Jeg tilbrakte selv 5 uker nede på fiskebåtene våre i Antarktis for å sjekke at dette her blir gjort på riktig måte. Og det har vi gjort helt fra første nett vi kastet i havet. Vi representerer bredden i norsk havbruk som en ingrediens inn til fôrproduksjon. Vi må ha bredde i norsk havbruk hvis vi skal ha et bærekraftig havbruk. Vi må bli flink på mer ting enn laks. Vi må se ut over norsk kystlinje, og det skal jeg snakke litt om. 2 konkrete eksempler på hvordan vi jobber med dette. Krill i fôret gjør at laksen vokser raskere og får fastere filet, og vi er dermed med på å bidra inn til et mer effektivt og bærekraftig matsystem. Kvarøy, i likhet med Bjørøy, som vi så på videoen i morges, har tro på at bærekraftig fôr gir større lønnsomhet. Og vi ser en stor etterspørsel i den norske, blant norske oppdrettere på krill i fôret. 84% globalt har for lite omega-3 i seg. Norge ligger ganske godt an, for vi er jo en fiskenasjon. Men man har 9000 studier som viser at høyt nivå av omega-3 forebygger 4 store livsstilssykdommene i verden. Hjerte-karsykdom, kronisk luftveissykdom og diabetes. 3 av de 4 store. Den fjerde er kreft. Kan ikke stå her og si at krill hjelper eller forebygger mot kreft. Men alt mulig annet. Hvis vi investerer $1 i omega-3 til befolkningen, så sparer vi $2,3 i helsevesenet. Det er slik i dag at disse livsstilssykdommene til sammen tar 38 millioner liv i året. 42% av dem kan bli forebygget gjennom en bedre livsstil. Omega-3 er en av de ingrediensene i den livsstilen, og det er en av de beste grunnene til hvorfor det er viktig å høste fra havet, men gjøre det på et bærekraftig vis. Som jeg var inne på, vi må se ut over den norske kysten. Og det gjør vi, men det må også norske oppdrettere gjøre. Vi må være til stede der fisken spises. Vi må eksportere norsk teknologi og kompetanse på havbruk. Det er ikke sikkert at det er greit å sende norsk laks fersk med fly fra Norge til Japan. Vi er blant annet til stede i rekeoppdrett i Asia og i krokodilleoppdrett i Sør-Afrika. Vi er en global aktør med logistikkhub i Uruguay, fabrikk i Houston, Texas og hovedkontor her i Norge. Vi driver masse arbeidsplasser, over 400 stykker til sammen med crew på båtene våre. Og våre store markeder på omega-3 er i Australia og USA. Vi må tørre å tenke globalt, og vi har flere ben å stå på for å kunne bli robuste og klare å skalere. Og ja, i fjor begynte vi å tjene penger, men det har tatt tid og vesentlige investeringer, og vi har vært avhengig av en eier som har trodd på det, som har ønsket å gøtse, og som har hatt tillit til at bærekraft vil skape verdi på sikt. Jeg husker innmari godt at jeg fikk så innmari dårlig karakter på en eksamen, fordi at jeg skrev i strategioppgaven at vi skulle gå for både kostnadsledelseskap og kvalitet, og så kom sensor tilbake og sa, nei, det går ikke. Strategisk dilemma. Du kan ikke være ledende på kostnad og kvalitet. Når jeg kom til Aker Biomarine og så at de var det, så tenkte jeg bare, yes! Den der sensoren kan gå og legge seg, for det er mulig! Det er mulig! Og så tenkte jeg, hva er det vi gjør som faktisk gjør at det er mulig? Kan det være slik at bærekraft er broa?
som gjør at du har en høyere opplevd kvalitet i markedet. Høyere patos, bedre samvittighet hos forbrukeren, større lojalitet, bedre lånebetingelser. Og vesentlige kostnadsbesparelser i verdikjeden fordi du også kutter på energi. Er det muligheten? Jeg tror det. Og derfor vil jeg ha hele salen med på å løse globale utfordringer. Vi har valgt oss ut disse fire. Hvilke utfordringer skal dere være med på å løse? Takk.